pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til denne episoden av pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og programleder for denne podcasten sammen med Odin Nøsen. Velkommen, Odin. Tusen takk. I dag har vi fått oss celebert besøk fra NDLA. Jeg tenkte at dere kunne presentere dere selv. Vi begynner med Albertine. Hallo, jeg heter Albertine Åberge og sitter i Sogndal på Sogndal videregående skole og medieviter fra Universitetet i Oslo. Jeg har jobbet mye med digital kompetanseheving av lærere siden K06 og har ansvar for IT og mediefagene på NDLA, læremiddelansvarlig. Og så har jeg nå blitt tatt inn i arbeidsgruppa for KI i NDLA da. Sigurd? Ja, hei. Jeg heter Sigurd Traviktoren, og jeg så heldig å få være daglig gjennom i NDLA, som jeg har vært siden 2019. Og hvis mot formodning, Sigurd, at noen ikke vet hva NDLA er, kan ikke du fortelle litt om hva NDLA er? NDLA en fantastisk fylkeskommunalt samarbeid, der alle fylkene med utenom Oslo. Og det vi gjør, det at vi lærere som kommer og jobber i NDLA, får andre lærere og lager læremidler som åpent og fritt tilgjengelig for alle som ønsker. Så det en liten del av NDLA, så NDLA handler om å lage læremidler, og det handler om utvikling og kompetanse hos lærere i fylkene. Veldig kort. Takk for den informasjonen, og velkommen til denne podcastepisoden. Jeg føler meg jo privilegiert å være i en podcastepisode sammen med dere. Odin, som pioneren som var den første som ga en chatbot til elevene i Randaberg-skolen. Og NDLA, vi må vel si at dere den største aktøren som har bidratt til at norske elever har fått chatbotter da på videregående skole. Og dette jo noe vi har etterlyst lenge, og det dessverre veldig mange på kommunenivå da, som enda ikke har fått tilgang til dette, men dere har gjort et kjempejobb. Kanskje slik at de aller fleste lærere og elever på videregående skole i Norge nå heldigvis endelig har tilgang til en chatbot. Dere kaller deres chatbot for NDLA Pratebotten. Kan dere ikke fortelle litt om dette prosjektet og forhistorien på? Ja, jeg kan jo si litt om forhistorien, og så kan vi jo komme tilbake til navnet og litt de tingene. Men det jo, som du sier, at i fjor i november 2022, ja, det mer enn et år siden, så fikk jo vi alle lesbokmodeller forbrukerteknologi med ChatGPT. Og selvfølgelig, som de som hører på denne podcasten vet, så det et kraftig verktøy. Og selvfølgelig veldig interessant i opplæringssammenheng. Og da var det jo sånn at skolen sier til elevene, nå må dere være med på den nye teknologien med den ene hånden, og så stopp, ja, dere kan ikke bare se, men ikke røre. Det var liksom situasjonen. Det var veldig vanskelig og frustrerende situasjon for lærere her ute i skolen. Når utover vinteren og våren, så begynte jo fylkene med forskjellige ulike typer prosjekter for å utforske hvordan de kunne lage en personvernsikker tjeneste for elevene. Vestfold og Telemark var tidlig ute, men så kom jo Randaberg med Odin og inspirerte veldig mange, tror jeg. Og vi hadde møte med, vi har jevnlig møte med fylkene våre, det et veldig tett samarbeid, og det jo fylkene som eier NDLA. Så vi hadde møte med fylkeskontakter på NKUL i fjor år, og vi hadde satt av nesten en hel dag å snakke om kunstig intelligens i skolen, og få på en måte dele kompetanse mellom fylkene og hva de jobbet med. Og da, det som kom tydelig fram her, det var at ja, vi holder på hver for oss med våre forskjellige prosjekter, men kunne NDLA gjøre en jobb? Kunne NDLA levere oss en tjeneste? Og det kunne vi, fordi vi har sånne fantastiske medarbeidere som følger med rundt omkring, og som har tekniske kompetanse.
Og sammen med leverandører så så vi at dette her kan vi klare. Vi har et annet prosjekt nå, heter Min NDLA, som gir elevene våre en mulighet for å logge seg inn på NDLA og hjertemerke ressurser og personalisere brukeropplevelse. Og med det hadde vi et veldig godt utgangspunkt for å kunne designe en personverntrygg praterobot. Så like før sommeren så bestemte vi oss for at dette gjør vi. I september så informerte vi fylken om at vi kommer til å lage en sånn tjeneste. Er dere fortsatt interessert? Ja, vi er veldig interessert. Og den hadde vi da på luften 9. oktober. Og med det så har 160 000 elever i videregående opplæring, pluss 30 000 lærere, en tilgang til en personverntrygg tjeneste som de da kan bruke. Det er jo det som er det viktige. Elever har tilgang på dette her, men vi kan jo ikke bruke det i undervisning så lenge ikke det er en trygg tjeneste. Så det er kort om bakgrunnen for prosjektet. Og det er jo andre grunner til at vi vil gjøre det, men det kan vi kanskje komme tilbake til. Jeg kan jo si litt fra mitt perspektiv. Og det var slik at som medievite så kjente jeg igjen at oi, dette her, nå kommer det en eller annen sånn ny teknologi som mange reagerer på, og som vi måtte støtte bruk av i skolen og i opplæringen. Og til forskjell fra kanskje tidligere medieteknologier som var mest, som har vært mest aktuelle for medielærere å ta opp i seg, sånn som sosiale medier for eksempel, så ble KI noe som plutselig angikk hele skoleverdi. Og omtrent på samme tiden så hadde vi avsluttet, eller vi var i sluttfasen på et samarbeid med medietilsynet om et escape room som het Hekta. Og de var interessert i å fortsette samarbeidet og hadde noen midler som vi tenkte vi kunne bruke til film, og at kanskje vi skulle lage, at de kunne koste filmer om KI da. Så de, og der kommer også navnet, så de satte i gang med å bestille film hos sitt selskap, eller det avtaleselskapet de hadde, som 15 sekunder. Og de lagde en film om kritisk bruk, eller kritisk tilnærming til KI, med blant annet Gudvin og ja, mange dyktige og elever som samtaler med hverandre. Og de kalte den filmen for Praterobotene. Så da kom det opp i arbeidsmøtet, og så, ja, det, da tok vi liksom, alle var tommel opp for det navnet der da. Så jeg sjekket det ut mot Språkrådet etterpå, og de mener det er et begrep som er godt spredd utover, og godt ord for chatbot. Mm. Så da har vi beholdt det da. Det er spennende. Jeg setter jo veldig pris på dette, fordi jeg har jo unektelig holdt en del kurs i det siste, og hver gang det er liksom en snakk om enten at jeg er på videregående skole, eller at det er en eller annen fylkeskommunal eller litt en bredere setting, så er det så veldig greit å si når vi kommer liksom til det punktet i programmet, så er det, hvor skaffer du deg tilgang til pratebottene? Og så er det å si egentlig bare, dere som er i videregående skole, dere går til en del av. Og så er liksom den diskusjonen litt slutt. Ja. Og så har jeg jo en sånn ulempe med at jeg gir de som er på kurs tilgang til en kopi av KI Randebergskolen, bare for at jeg vet at de har noe, og jeg vet hva de har tilgang til. Og da dukker også ofte det spørsmålet, for dere har jo lagt pratebotter. Og jeg har også utfordret egentlig systemet til å si at men vi kan jo lage andre typer verktøy ut av den typen teknologi som språkmodeller er. Har dere touchet den tanken også, og laget noe mer enn bare pratebotter? Ja, det er diskutert hver gang. Ja, det er klart at NDLA som en, ja, som vi kaller det, også en produsent av digitalt innhold og læremidler, men også tjenester for elevene i NDLA-fylkene. Vår rolle er jo, vi ser jo at
språkmodeller eller den type ting kan både være interessant for oss i produksjon av godt innhold, og eller som en slags sånn tjeneste, tilleggstjeneste til innholdet vårt. Så dette her, vi har jo satt ned enda en ressursgruppe for KI i NDLA nå, laget et mandat, og nå, og der jobbes det, og tenkes, så vil vi lage en plan for hvordan vi vil utforske disse mulighetene fremover. Så det er mye som ligger foran oss, og det bare veldig spennende. Ja. Ja, denne prateroboten som vi laget, der hadde vi en veldig forståelse av denne hastverket for å få ut noe som var lovlig å bruke. Og da valgte vi denne tilnærmingen her som en litt minimalistisk. Vi tenkte det var viktigere å komme, tiden var viktigere her enn å gjøre mye fancy i en leveranse. Og derfor så valgte vi to enkle prekonfigurerte modeller. Vi valgte et oppsett som vi hadde fokus på personvern. Og vi valgte jo da en språkmodell som ikke koster all verden. Jeg hørte på podcasten med Oslo kommune, og de, der var en jo inne, og litt, inne litt på det. Så det vi har oppnådd her er jo en modell som virker å være skalerbar, som er responsiv. Og selvfølgelig ikke av det siste, men disse tingene er til vurdering hvordan vi tar det videre. Men det var bakgrunnen for et begrenset antall bots, og at det var viktig å komme raskt ut med noe som en kunde faktisk. Ja, det var det. Derfor er vårt oppsatt relativt enkelt. Og så er den nye egendefinerte botten som ble tilgjengelig denne i mandag denne uken her, den prøver da å ta høyde for det som kom mot oss da, ønsker om mange nye forskjellige typer botter, og et svar på det. Mm. Nå som læremiddelprodusent, så var på en måte mitt svar når du tok av med diskusjonene i vår, det var å lage en oppgave som prøvde å gå rett inn i kjernen på det å lage tekster og bruke botten til å lage tekster, sånn at vi kunne dekke opp kritisk mediekompetanse da, med en oppgave. Og den gikk jo ikke gjennom våre kvalitetssikringer, for vi har veldig strenge krav til hva som kommer på lufta. Vi må ha riktige lisenser, det må være personvern, ikke sant, trygt. Vi har krav til universell utforming. Det er veldig mange sånne ja, stopper det. Og der stoppet min oppgave på personvern. Så, og det var også sånn, jeg prøvde også å få litt sånn trykk på dette her, da, samtidig som fylkeskommunen også så behovet. Og for å kunne lage den typen oppgaver som svarer til de viktigste behovene hos lærerne akkurat nå, sånn dette med vurderingsproblemer, eller lesing av chatbot-tekster, eller ja, og gjenbruk av tekster som generert av bottene, så holder det. Eller sånn et stykke på vei, i hvert fall for den jobben vi gjør i redaksjonene med fagressurser. Så vi er på linje der at det neste kan gå litt saktere, at vi forstår litt, at vi vet ordentlig hva vi holder på med og får med oss hele organisasjonen. Jo, det er, jeg er jo ikke uenig i en sånn tilnærming i det. Nei da, jeg skjønner det. Så, men det er det som jeg på en måte har sett, som jo jeg vel, hvis jeg ikke har forstått en del av feil, så eier jo dere tekstene deres, altså læremiddeltekstene som er blitt produsert av lærere, de er jo på en måte kjøpt av NDLA, så det er jo NDLA som eier teksten, men knyttet opp til at det er Creative Commons mye av det, altså det som blir produsert i det. Og da har liksom jeg tenkt, som jeg vet at det er en utfordring for andre forlag, er jo det med å la disse språkmodellene bearbeide allerede eksisterende tekst, sånn at du kan få tekst som står på en side, og så kan en elev klikke på et lite ikon oppe til høyre, og enten starte en egen liten pratebot som kan prate om teksten som står på siden.
eller få teksten gjort veldig mye enklere. Og den typen ting, og der jeg vet at da har jo dere kanskje en større anledning til å få til den typen funksjonalitet enn nødvendigvis et vanlig forlag som har kjøpt tekster på en annen måte enn det dere gjør. Og det hadde jo jeg tenkt, det er jo i min verden ville vært en veldig sånn nærliggende del, og som selvfølgelig vet jo jeg, som av og til bruker NDLA-tekster i, anbefaler NDLA-tekster i grunnskole, vil jo være vanskelig, fordi at akkurat den funksjonen skjønner jeg jo må ligge bak Feidemur, fordi han vil jo produsere utgifter for dere. Ja, her er det masse spennende problemstillinger. Du spør om du har forstått enden av rett. Du har forstått det ganske riktig. Det som er viktig å si når det gjelder innholdet vårt, så eier NDLA ikke noe som helst innhold. Det er det opphaveren okay. som eier innholdet. Men det fylkeskommunene gjør med NDLA når vi lisensierer innholdet, det er jo at vi offentlig kjøper en rett til å publisere innholdet til evig tid, der det er betalt en gang. Mm. Og så er det også da sånn med alt innholdet vårt som har en veldig sånn tydelig lisens, som sier det til mesteparten av lisensene på vårt innhold er slik at en hver person kan laste ned dette innholdet og endre på det, tilpasse det til sin undervisning og dele det videre med andre personer på like vilkår som den opprinnelige artikkelen var det. Mm. Det er det som kjennetegner NDLA, at det offentlig er investert i digitalt innhold som er fortsatt tilgjengelig for det offentlige. Det er et slags digitalt bibliotek faktisk med gratis lån og remix, som vi tenker er en veldig stor verdi både i læringsøyet med tanke på å kunne tilpasse ting til undervisningen, veldig fleksibelt, men også en sånn kollektiv samfunnsinvestering som gir et moderne kunnskapssamfunn der alle får tilgang til innhold med høy kvalitet for å kunne kvalifisere seg. Så det er på en måte kjerneideen. Vi eier ingenting, men vi har offentlige gjennom NDLA kjøpt disse rettighetene til det innholdet som vi publiserer. Mm. De lærerne som er utlånt NDLA, de sier det at ok, jeg får lønn for å jobbe for NDLA time for time. Det jeg skriver, det får dere rett til å publisere til evig tid på en denne lisens. Så det er litt av liksom det geniale med denne måten for det offentlige å investere i lærerne. Og så var du inne på dette med hva skjer nå med denne nye teknologien. For det er noe som ikke har vært tenkt på. Dette med rettigheter og gjenbruk og transformasjon av innhold, det er et levet å diskutere og det diskuteres internasjonalt. Hva betyr dette for Creative Commons-lisensier? Så det er en veldig spennende diskusjon. Ja. Jeg skulle til å si at det er sånn prinsipielt, så er det jo ingenting som stopper meg fra å ta all tekst som er delt med Creative Commons, som ligger på en del av, bearbeide det sånn som det passer meg, og forenkle teksten og et eller annet, legge det ut på en del av grunnskole, som jeg lager bare som et domene, og så plutselig er all teksten som er en del av lagt ut på nytt, med samme lisens, og med en byline om hvor det kommer fra, og sånn. Men da er alt fagstoffet mye bedre tilpasset elever på mellomtrinnet eller på ungdomstrinnet. Så... Ja. Og hvis det er noe sånt noe som kommer ut av KI-teknologien, tenker jeg da bruker vi KI-teknologien fornuftig. Ja, ja. Det ville være fantastisk om det kunne skje. Jo, men det er jo det min sånne enkle one-liner som jeg pleier å si, altså det er jo det en språkmodell kan, en språkmodell elsker språk, og jo mer språk du gir han, desto bedre jobb vil han gjøre. Så jeg har for så vidt sagt at forlag og type NDLA som sitter med store tekstkorpus, det er jo en drømmesituasjon for god bruk av språkmodeller, i forhold til det å kunne få en språkmodell til å bearbeide eksisterende tekst, og få det da til å bli tilpassende til andre typer målgrupper. Mm. Så dere sitter jo på en gullgruve i denne forstand. Ja, i noen av studiene våre, så har vi, for vi produserer også mye innholdet selv, så har vi jo begynt å lage pratebåter av modulinnholdet.
som dere også kan gjøre da. Og jeg ser jo dette som en veldig spennende tilnærming til læring, at i stedet for, eller sannsynligvis i tillegg til, så kan eleven begynne å snakke med pensum. Og jeg skal bruke god tid på studentevalueringen når vi kommer til sommeren, så jeg tror ikke engang jeg klarer å se alle mulighetene som åpner seg når studenter og elever kan begynne å snakke med pensum. Så det jo veldig spennende. Og det som også spennende når vi har fått opp denne her egendefinerte roboten, det at i fagredaksjonell team, eller fagredaktøren nå kan lage, sette inn ledetekster i starten av en oppgave, og så vil du kunne få nettopp det som du snakker om nå, at eleven kan bruke systemledeteksten i prateroboten til en del av, og så har elever og lærere et felles verktøy hvor du går an å løse oppgaver med sånn fagstøtte helt fra begynnelsen av. Det synes jeg veldig spennende. Vi ikke kommet så langt at vi har fått begynt med det siden en roboten kom på mandag, men det i mitt team i hvert fall, så det liksom det som kommer nå, da, at vi må forstå hvordan vi kan få brukt det på den måten. Og så har jeg har også egentlig lyst til å fortelle litt om pilotskoleprosjektet vårt, for det har vært veldig viktig for at vi skulle få litt den selvtilliten i forhold til det med å lage læringsressurser til botten. Og der det sånn at vi har, jeg husker ikke hvor mange skoler, det vet du Sigurd, det kan du si litt om etterpå kanskje, detaljene rundt her. Men vi har skoler som melder seg på pilotskoleordningen, og så sender vi i fagredaksjonelt team inn oppgaver og fagartikler til test, så melder skolene seg på de enkelte artiklene vi sender, og da med KI-oppgavene så har det vært veldig stor respons, og testere er også lærere som kommer fra skolene rundt forbi i Norge på videregående skole som leid inn, og vi har et veldig dyktig team som tar med seg oppgavene inn i en klasse med lærere og elever og sjekker hvordan det læreren tar i bruk oppgaven, hvordan responderer eleven, hva slags type læring kommer du ut av det. Fungerer oppgaven sånn som vi hadde tenkt? Det kanskje det viktigste nå med KI som så nytt. Så er det liksom litt som å skyte litt, ikke sant, på en blink du ikke helt vet hvor det er. Så der har vi fått veldig gode måte, tilbakemeldinger for justering. Og det har vært veldig interessant. Så gjorde vi det på noen generelle oppgaver først, om litt sånn som dere snakker om, liksom, språk og lesing og skriving og bruk av det teksttunge, og så etter hvert nå så tester vi også ut oppgaver innenfor helse, omsorg og innenfor markedsføring og ledelse, og ser hvordan dette kan brukes til faglæring. Og inntil videre så har vi testet mest oppgaver som kun orientert mot botter, men jeg ser jo også at det en veldig stor verdi å bruke botten som en del av et større læringsdesign, at du har det som en variasjon. Og det et nettverk for IT og medieproduksjon som Oslo Met hoster da. Og i det nettverket så ble jeg fortalt om to lærere i Hamar som har kjørt på med KI med elevene sine og sier at nå måtte bruken av KI blitt normalisert i den klassen. De hadde et stort prosjekt over flere uker hvor de bare brukte KI, og nå bruker de det mer som et verktøy ved siden av annen type læring. Og det sånne små historier som man samler litt her og litt der, som veldig interessant å få med seg da. Og ting skjer så fort nå, men den pilotskoleordningen som støtter litt den der bevegelsen mot å ta det i bruk som et verktøy til læring. Mm.
Så det jeg mest ute etter nå, det hvordan kan vi støtte elever med spesielle leser- og skrivevansker? Så helt spesifikk sånn læringsdesignoppgaver, det leter jeg liksom litt etter nå, og lurer på om vi skal lyse ut en læreavtale akkurat på dette her da. Men da må vi være flere som står med det i disse redaksjonene. Ja. Du sier at KI-verktøy har blitt normalt i klasserommet, men jeg vet, faen det litt ned, det for så modig. Nei, det ikke, nei da, men i den... Så er mye ute og holder foredrag og mye for videregående skoler, og min opplevelse er jo at halvparten av de norske lærere enda ikke har vært innopprømt. Så kan dere fortelle hvordan i praksis går en elev eller lærer i videregående skole frem for å få tilgang til denne ressursen? Det kan jeg fortelle. Det er veldig enkelt. Skriv ndla.no, og da kommer du til hjemmesiden for NDLA. Oppe til høyre, så der et lite sånn feide-ikon. Da klikker du på det, og så siden du elev eller lærer i et NDLA-fylke, så kan du logge deg inn med din feide-ID. Og da kommer du til en side som heter Min NDLA. Den siden er laget for at du kan samle ressurser fra NDLA, det store NDLA-nettstedet i dine egne mapper. Organisere det, du kan samle bilder, videoer, og du kan samle hele nettsider. En elever kan i tillegg dele da, den mappen med sine elever på en åpen URL, så de får et mini-nettsted. Men på den siden der så kommer det opp en sånn prøv NDLAs hatrobot, og så er det en hyperlenke, klikker du der, så kommer du inn til dette nettstedet som en anonym bruker, og der dukker det da opp da kort introduksjon om lærerhjelpere og elevhjelpere og den egendefinerte botten. Så det er superenkelt, og vi ser nå at det er mange som finner veien. Vi har 400 nye brukere hver dag som bare strømmer på, så det er veldig stas dette her egentlig. Så det er så enkelt som det kan bli. For det har skjedd utvikling nå i det siste, for det startet opp med bare pratebåten, som var, hvis vi snakker litt sånn nærmespråk, GPT-3.5 Turbo. Ja. Men i det siste så har dere utviklet denne. Blant annet noe Odin og jeg snakket om før denne episoden, var jo at brukeren ikke hadde mulighet til å stille temperatur selv. Hvis jeg har forstått riktig nå, så er det nå blitt mulig. Ja, på mandag da så slapp vi. Altså det kom jo ønsker fra fylkene, ja, det er bra dette her, men kunne dere ha laget en Sokrates-båt, kunne dere ha laget en sånn båt, at et uendelig antall med ønsker og båter, og så tenkte vi, ja, hva med at vi lager en konfigurerbar båt som våre andre har gjort? Da vil jo en få en optimal tilpassning, det var det ene. Men det andre er jo litt dette pedagogiske poenget, at eleven og læreren kommer nærmere selve språkmodellen, Med dette med å lage egne ledetekster og det å stille temperatur. Da er det plutselig to ting til som gjør at den også øker forståelsen for hvordan en språkmodell fungerer, hvorfor den svarer forskjellig på samme type spørsmål og så videre. Så vi tenkte at det var på en måte både et rasjonalt grunn til å gjøre det sånn, gi maksimum fleksibilitet og samtidig bidra til kompetanseutvikling. Så at det ble på en måte en løsning på å ivareta det. Og det for våre lyttere der ute som ikke helt skjønner hva vi snakker om det er temperatur, og kan ikke du prøve å gi deg basic forklaring av hva er det vi snakker om, hvorfor det er viktig? Med den temperaturen? Altså, det den kortutgaven er jo det at en språkmodell regner jo ut hva han skal skrive ut ifra hva du skriver til han først. Altså språkmodeller kan ikke skrive noe uten at du gir dem noe tekst som den skal fortsette, for den forutsier hva som er naturlig å skrive ut fra det du gir den, det er du som gir den ledetekst og litt andre sånne ting. Men så er det jo det at matematikk er jo deterministisk, heldigvis, som betyr jo da at egentlig så skulle han skrive det samme hver gang du skriver det samme. Så hvis du gir han samme ledetekst, så skal han skrive en tekst. Gir du han samme ledetekst en gang til, så skal han egentlig skrive samme teksten en gang til.
Men for å unngå det, for det er jo litt kjedelig, så er det innført noe som da har vært begrepet temperatur, som betyr at hvis temperaturen er null, så er modellen deterministisk. Da betyr det at han alltid velger det neste ordet, som er det størst statistisk sannsynlighet er det lure ordet å velge. Men det er jo en del andre ord som også går an å velge, men som er på en måte ikke øverst på liste over det mest naturlige. Og hvis du øker temperaturen, og maksgrensen er 1, sånn teknisk sett, så du må kanskje da sånn 0,5, 0,8, et eller annet, så gir du språkroboten lov, eller prateroboten, lov til å ikke velge bare det første, men han innfører litt tilfeldig støy, som gjør at han kan velge noe annet enn bare det mest sannsynlige ordet. Og plutselig så betyr det da at for hver gang han skal skrive et ord, eller teknisk sett en stavelse, så vil han kunne velge noe annet enn det mest naturlige, og da vil du få en ny tekst hver gang du skriver den samme teksten. Og det er denne, og så har vi da sett i praksis at hvis temperaturen er lav, så blir tekstene kanskje litt sånn tørre og kjedelige, og hvis temperaturen blir høy, så blir de litt mer festlige og sprege, og han er litt med mer på ting. Men selvfølgelig blir han for høy, så begynner han å skrive tull, og begynner å skrive feil norsk eller feil engelsk og litt sånne ting. Så her er det jo en sånn grense med å kunne finne ut hva er en passende temperatur for den oppgaven eller den stilen som denne prateroboten skal ha. Og så vet jeg vel fra starten av at NDLR sin praterobot hadde temperatur 0,5, og det var en og det oppdaget jeg når jeg fikk testet den en gang, at han var rimelig kjipe i forhold til hva han svarte. Han var litt sånn tørr og kjedelig, og et par sånn litt sprege, eller ikke ledetekster, men en diskusjoner, gikk han bare rett og slett ikke inn i. Han skrev at dette var bare tull, dette ville jeg ikke snakke om. Og hvis du da øger temperaturen til 0,8, som jeg tror er der ChatGPT sånn noenlunde ligger, så er han mye mer med på notene og kan være med og lege mer og gå i dialog og være med på en slags lek i større grad enn når han blir en lavere temperatur. Og det er som Sigurd sa, dette er jo en del også av å oppdage hvordan disse praterobotene faktisk fungerer. For det er liksom den sånn usynlig del. Bare det at du for eksempel i ChatGPT ikke kan få se hva temperaturen en gang er. Jeg gjør jo at det er en del informasjon om hvordan ting blir behandlet, som jo holdes skjult for deg. Og det er for så vidt viktig å vede at det er sånn det faktisk er. Jeg så en god idé til en... Vær så god, Albertine, unnskyld. Ja, nå fikk jeg en god idé til en artikkel. Nå må jeg utvide artikkelen min om hvordan dette fungerer. Så nå, tusen takk skal jeg ta for å få det inn. Du kan bare enda mer. Vi er midt inne i litt sånn påbløse situasjoner akkurat nå, som selvfølgelig dere i en del av også må sitte og telle på. Jeg regner med, nå blir vi veldig tekniske, at dere har kjørt opp mot Microsoft sin Azure OpenAI. At det er der dere henter tjenesten fra. Og Microsoft er litt sånn kibe med å få inn de nyeste versjonene av språkmodellene som OpenAI produserer. Og nå har jo OpenAI nettopp kommet med en ny utgave av GPT-4, eller GPT-4 Turbo, som det har vært noen utgaver av, men den er også oppdatert helt nylig. Og jeg ser mellom disse, vi snakket jo om det, Magnus, for en episode for litt siden, om at når OpenAI endrer litt i versjonene på modellene sine, eller variantene av språkmodellene sine, så betyr det en god del for hvordan de velger å svare deg. Om de har lyst til å svare mye, om de har lyst til å svare lite, og OpenAI innrømte selv at med versjon 11.06, så oppdaget de at i hvert fall for GPT-4 sin del, så plutselig ville han bare stoppet han å snakke. Og det var veldig mange temaer han ikke ville snakke om, og derfor så har de lagt nå versjonen 0.1.25, tror jeg det, eller 0.1.26, der de har fikset i anførselstegn en del av disse problemene. Og når vi da bare velger å bruke GPT-3.5, så vet vi ikke, ja, men hva for en variant av GPT-3.5 bruker vi? Og hos OpenAI så oppdaterer de så visst nok så jevnligt, mens Microsoft de ligger litt litt. Så der også er det en sånn kilde til at du risikerer å få ulike svar, for du vet ikke helt hva for en utgave av GPT-3.5 du egentlig bruker. Så her er det mange svarte bokser som holdes liksom skjult for oss som sluttbrukere. Dere har nevnt det, men for at det skal komme enda klarere, så dere har kommet med en ny funksjonalitet der at
brukeren selv kan lage sin egen chatbot. Og som Odin og jeg snakket om i forrige episode, så betyr jo det at du kan legge inn en systemledetekst som ligger der før ofte da læreren lager en systemledetekst som eleven ikke nødvendigvis ser. Senest i går var jeg i Oslo-skolen, og da jobbet jeg med nyutdannede lærere, og da brukte jeg Odin sin Sokrates systemledetekst, som da hele tiden svarer på å stille spørsmål. Jeg tror dette er en veldig bra måte å forstå dette med pratebotter, og kunne tilrettelegge undervisningen. Kan dere fortelle noe for de som ikke skjønner det, hva det vil si å lage disse bottene selv? Jeg kan prøve den egendefinerte botten som vi har. Der er det, i tillegg til det vanlige ledetekstfeltet til den botten, så er det et felt der du kan gi navn på denne botten, og så er det et sånt systemledetekstfelt som du på en måte fyller ut. Altså du lager deg en bot før du bruker den, og da fyller du ut navn på botten, du fyller ut denne systemledeteksten som du har beskrevet veldig fint, og så setter du en temperatur, og så sier du, så sier av en lag bot, eller lag en robot, og så begynner du denne diskusjonen med denne botten, så begynner det med vanlig input-tekst. Sånn at, og alt dette er helt transparent og åpent, og så er det jo på grunn av personvern og alt skal være anonymt, så kan ikke du lage noe brukerhistorikk og sånt, så du må, eleven eller læreren må ta med seg denne systemledeteksten og ha den i et Word-dokument eller et eller annet, men det igjen kan jo gi veldig spennende muligheter for å dele og endre på systemledetekster. Og særlig, og enda nå, vi har jo på gang å utvikle en nasjonal arena for lærere nå, en digital møteplass, der de, der dette her er sannsynligvis et av disse temaene som kunne være interessant. Men det er et sted som lærere kan logge seg inn på min enda nå på denne arenaen. Vi holder på å rekruttere og jobbe skriptisk med dette nå. Men da blir det en møteplass for 40 000 potensielt lærere til å dele og diskutere erfaringer og for eksempel dele innhold fra min andre inn i en forumsløsning. Og da vil jo systemledetekster for eksempel være en sånn erfaringsdeling, hvordan gikk det med den og den med økten kjapt. Så det er på en måte den system, den nye chatboten vår. Ikke noe fancy greier, men har den funksjonaliteten som gir deg kommer tettere inn på språkmodellet, sånn som mange ordet forklarte veldig godt om hvordan dette blir. Og så vil vi utvikle oppgaver med ledetekster og ha redaksjoner som får erfaring med det å lage ledetekster og bruke dem, fordi det vil nok også være sånn at en del lærere aldri kommer til å komme så langt, kanskje tenke at det er så viktig å drive på med slikt. Men da kan de likevel bruke læremidler med det utgangspunktet, da, sånn at elevene har det som en variasjon i undervisningen. Det kan jeg også. Unnskyld, Sigurd, vær så god. Ja, jeg hadde et spørsmål til Odin, for det er jo, du er nok en av oss som har alle, ja, kanskje jeg gjør deg urett her noe, Magnus, men bruker du chatboten til å si for eksempel, kan du lage meg en ledetekst? Ja, ja. Som en del av i Randebergskolen, så lagde vi en praterobot som var kalt en mother prompt, som ikke er for så vidt hemmelig, det er en ledetekst som noen andre har lagt, som er ufattelig god til å lage ledetekster. Nettopp. Og den har jeg brukt en del, altså den spør deg rett og slett, hva vil du at denne ledeteksten vi skal lage sammen skal gjøre? Og så må du prøve å beskrive hva du vil at ledeteksten skal føre til, og så vil han lage et forslag til deg, og så begynner han å stille deg oppfølgingsspørsmål for å spisse ledeteksten, eller gjøre den enda tydeligere. Og da får du en ledetekst som jo for så vidt språkmodellen selv forstår at han vil forstå. Og de fungerer jo forbausende godt.
Og det eneste ulempen med den, og som jo for så vidt vi ikke har vært innom, det jo at den nødt til å bruke GPT-4-språkmodellen. Fordi at GPT-3-5-språkmodellen vil ikke være god nok til å holde samtalen om en ledetekst i gang. Den vil til slutt begynne å forvirre seg selv om hva det egentlig må holde på med nå, og klarer ikke å stille oppfølgingsspørsmål, begynne å svare på ledeteksten som man selv har lagt, og litt sånne ting. Så akkurat den språkroboten, der må vi bruke GPT-4. Men det er den verdt. Nå har du fortalt oss at det går et skritt av gang igjen, som fornuftig, men jeg lurer litt på, har dere noe vyer fremover? Dere har jo sikkert mye på blokka. Hva de neste skrittene? Hva vil vi se fra NDLA hvis det går som planlagt i 2024 i forhold til KI? Du kan begynne i hvert fall. Ja, jeg kan altså, det som jeg vil litt tilbake til hvorfor det NDLA leverer denne tjenesten, det har jo gjerne ikke forklart så tydelig. Og det var ikke, altså det ene jo at det jo effektivt at dette samarbeidet, at det en enhet som gjør dette foran de andre kjølkene. Men det andre handler om A-en i NDLA, som den arenaen og denne kompetanseutviklingsbiten, men også det at de har jo allerede nå, og som følger denne tjenesten, kunne lage og hatt en motivator for å lage innhold som lærere kan bruke. Når vi har kontroll på en måte, i hvert fall en type modell, så har vi mye bedre muligheter for å lage en godt innhold som gjør at vi sikrer, eller at vi øker sannsynligheten for at elevene får pedagogiske gevinster av ny teknologi, i motsetning til om dette blir bare rullet ut fra en IT-avdeling. Så sitter jo lærerne i hele NDLA-fylken mye tettere på. Det er lærerstyrt, det er med elevmedvirkning, og vi har muligheten for å foredle innholdet vårt, sånn som du har vært inne på det. Nå sa nettopp Albertine, ja, nå må jeg skrive om en artikkel, så plutselig er det publisert i løpet av kort tid. Så det er denne her kraften rundt kompetanseutvikling, dette navet som vi har her blant lærerne, er helt veldig god grunn til at vi vil ta denne med oss. Så kan du, Albertine, si litt om VIA, kanskje? Ja, eller kan du si litt om innholdsmessig, da, altså nå når den her egendefinerte roboten kommet ut, så må vi oppdatere artiklene om ledetekster, skille mellom ledetekst og systemledetekst, og så må kollegaene mine få forståelse av forskjellene og få lov å øve seg på å lage systemledetekster og ledetekster og for å kunne bruke det til fagopplæring da. Så for meg så er det kanskje det i vår at vi må, at det ikke bare meg som må vite om hva temperaturen var da, som jeg fikk vite av Odin nå i stad. Vi må forstå det alle sammen. Så ja, og så jeg pleier å si at vi skynder oss langsomt, fordi det er jo så mye å følge med på, og det er så uoversiktlig, og det kommer liksom, det kommer herfra og derfra, og så er det så fort å kanskje havne litt i kaninhull eller ekokammer eller hva det er, og så tenke, ja, det er jo sant, men vi kan jo se film og lære av film, og vi kan jo gjøre løse kvist, så vi kan jo ha diskusjoner i klasserommet, og så kan KI eller, ja, det kan være, det kan støtte på samme måte, på samme vis, på et vis, ikke sant? Så ja, ikke, jeg jobber med å ikke la meg drukne for mye av dette her, da. Så holde tunga rett i munnen. Men det her med kritisk mediekompetanse, at elevene skal kunne få en anledning sammen med lærerne sine og med hverandre, og diskutere sin egen bruk av bottene i en læringssituasjon. Det tenker jeg, det har vi på en måte, nå har vi gitt elever å lære den muligheten, og så tar det jo veldig lang tid før alle lærere, alle elever får den opplevelsen i klasserommet da. Så jeg tenker nå er det også fylkene som jobber hardt med å ha dager og sånt. Vi har i
Vestlands og Gammel Sogn og Fjordane, så vet jeg at vi har hatt elev- og lærerdager med KI og planlagte sånne dager hvor de løser oppgaver sammen og diskuterer at det er liksom organisert fra ledelsen. Og da får du på en måte liksom boosta litt profesjonsfellesskapet, som jeg tror er veldig, veldig viktig da. At det også skjer litt parallelt med at vi henger med og holder tunga rett i munnen med hvordan er det vi skal bruke KI. For det kan brukes til så utrolig mye. Ja. Da tror jeg vi skal begynne å gå inn for landvegg. Har du noe siste spørsmål, Odin, eller en kommentar? Nei, ikke annet enn at jeg, som jo ble sagt innledningsvis, synes at det NLA har gjort med å snu seg så fort rundt og tilby en tjeneste som jo mange skoler har savnet, og bare det å gi muligheten til det, er der applaus for det, altså. For det er jo, har jo vært hovedproblemet, og jeg synes jo ikke nødvendigvis at grunnskolenivået nødvendigvis har klart å organisere seg rundt det, som jo igjen forteller om hva slags ressurs en del av som prosjekt egentlig er for fylkeskommunene, og som jo er en mangel hos oss i grunnskole. Tusen takk for at dere var med i denne episoden alle sammen, og vi ønsker oss selv lykke til videre i bruken av chatbotter i undervisning. Takk for oss.